ferie for siste gang. Hvordan synes du ferien har vært? Bra. Topp. Bare bra? Ikke fantastisk? Jo, det er topp sted. Topp sted, ja. Jeffrey, hva er det du driver med? Jeg skriver noe. Og jeg har mail til han guiden. Kul, ja. Kjør Jane. Hva synes du turen har vært? Ja, perfekt. Det er fint, man. Det er bra. Det er perfekt.